dirigenter, landsmøte. Det er utrolig kjekt å få være her, og det er et stort privilegium å få lov til å representere dette flotte partiet som samferdselsminister. Og jeg er veldig stolt over det teamet jeg har fått med meg inn i samferdselsdepartementet. I over 40 år har vi stått på landsmøte og diskutert hvordan skal ting være. Hvilke saker skal vi ta opp i spørretimer? På dette landsmøtet diskuterer vi hvilke svar vi skal gi i spørretimene. Hvilke svar vi skal gi i Stortinget. Det er verdt å ta med seg. Og så skal vi huske, jeg er mye på sosiale medier. Jeg merker at det er ganske mange Arbeiderpartifolk som er veldig ivrige at FAP må gjennomføre mer av vår politikk. Og det er helt riktig. Det skal vi gjøre. Men når de er ute for å gjøre livet surt for oss, og sier at det er løftet dere har gitt, men ikke klart innfri igjen nå, da kan vi stille spørsmål tilbake. Ja, hvor mange av Arbeiderpartiet sine valgløfter for denne perioden vil de kunne garantere de innfrir? Svaret er ingen. Det er mye bedre å sitte i regjering og få gjennomføre mye enn å sitte i opposisjon og ikke få gjort noen ting. Vi har fryktelig mye som har lov til veisektoren. Jeg er stolt over å være i gang. Jeg vet at dere er utålmodige hele gjengen etter å se resultatene. Hadde dere bare lest alle lokalavisen, så hadde dere ikke vært så utålmodige, for det skjer fryktelig mye. Jeg kunne stått og skrøt over at vi har bevilget mer enn 2 milliarder kroner utover det de fra rød-grønne foreslo til vei og jernbane, til fylkesveier. Men samferdsel handler om så mye mer enn bare hvor mye penger vi bevilger. Det handler om hva system vi bygger under. Det arbeidet vi holder på med å få på plass et veiinvesteringsselskap skal reformere hele måten vi bygger vei på i dette landet. Jernbanereformen like så når det gjelder jernbane. Det er kunne planlegge lengre strekninger, bygge de mer helhetlig, tenke nye traséer. Det er mye viktigere enn å bare skryte av at en har fått en tunnel i heimbygd og sitte 400 millioner kroner som Stortinget ikke hadde tenkt på. Det er der vi skal gjøre en forskjell. Bygge smartere. Vi har fått på plass infrastrukturfondet. Veiselskapet, når vi fremmer det i Stortinget, det ble nedstemt. Nå blir det landets politikk. Infrastrukturfondet, det er allerede oppe i 30 milliarder kroner. Det skal bli 100 milliarder kroner. Når vi fremmer det som forslag i Stortinget, så ble det nedstemt. I regjering så gjennomfører vi det. Og nå kan vi ha forutsigbarhet på vei og jernbane vedlikehold på en helt annen måte enn det han har hatt før. Og som partilederen nevnte tidligere, denne bompengereformen vi holder på med. For færre bompengeselskap, lavere lånerente, lavere administrasjonskostnader og for en rentekompensasjonsordning over statsbudsjettet. Det gjør at vi mange steder kan sette ned bomtakstene med 10, 20, 30, ja kanskje 40%. Det hadde vi aldri fått i opposisjon. I regjering så blir det landets politikk. Disse systemreformene kommer til å leve lenge etter jeg er ferdig som samferdselsminister. Det er det vi må jobbe for, men samtidig så må vi også klare å gi noe til våre utålmodige tillitsmannsapparat, til våre velgere. Og jeg skal nevne noe av det vi har gjort. E18 i Vestfold. Vi har visst i mange år han kunne bli ferdig. Forrige regjering grep ikke fatt. Etter få måneder med FAP i regjering så ble det vedtatt at den veien skal stå ferdig før sommeren, ikke før jul. Det er handlekraft. Vi har fremskyndet 5 ulike veiprosjekter rundt i landet. I dag kunngjorde vi at 7 ulike veiprosjekter får planleggingsmidler for å begynne å planlegge raskere. E18 Vinterbro, Sotrabrua, veiprosjekter oppe i Nordland, i Sogn og Fjordane. Veiprosjekt som de rødgrønne i Stortinget har sagt, det måtte jo komme, men de rødgrønne la ikke inn penger. Men med ny regjering, FAP og Høyre, så kom pengene og veiene kan komme raskere på plass. Vi har fjernet bompenger på 7 ulike veistrekninger i Norge. Vi har redusert bompengegjeld i 3 ulike bompengeprosjekt. Det hadde aldri skjedd hvis vi hadde vært i opposisjon. De rødgrønne doblet bompengegjeld på 4 år opp til 35 milliarder kroner. Nå er vi på en annen og bedre kurs. Det vil ta tid. Men i opposisjon så hadde dette bare vokst videre. Når vi sitter og styrer, så kan vi styre den inn på en bedre kurs. Men vi som er et bilparti, vi skal også være stolte, for i regjeringen skal vi vise at vi er også et jernbaneparti. Vi kan knuse fordommer og myter om oss med å sitte og styre,
Fordi at Arbeiderpartiet kan ikke lenger spre usannhet om hvor fælt alt ville bli hvis vi fikk styre. Nå kan vi vise hva vi står for, og da er jeg sikker på at velgerne vil komme til oss, både de som lenge har ønsket å stemme på oss, men også folk som gjerne ikke har tørt det før. For hva gjør vi på jernbane? Jo, vi sier at vi skal prioritere pendlertrafikken inn og ut av byene. Vi skal prioritere godstransporten. Når jeg kjører rundt i amerikansk bil, så vil ikke jeg ha et vogntog framfor meg. Jeg vil ha den konteineren over på jernbanen, så jeg kan kjøre på veien og kose meg der i bilen min alene. Og da må vi vedlikeholde jernbanen. Vi har gått inn på godsterminaler. Hvorfor ligger den i Bergen sentrum? Kan vi ikke legge den ut for, sånn at du får byutvikling i Bergen sentrum? Vi satt i gang det, som de rødgrønne utsatte. I Trondheim har de diskutert i 30 år hvor godsterminalen skal være. Vi tok en beslutning. Han skal ligge et sted sør for Trondheim. De forrige regjeringen hadde skjøvet det spørsmålet langt frem i tid. Vi kommer videre. Vi kan begynne å bygge. Vi får godstransport på jernbane tilbake der det skal være. Sørlandsbanen, passasjertrafikk. Forrige regjering skrøyte at de klarte å opprettholde antall avganger og inkludere nattogtilbudet. Vår regjering jobber nå for å doble tilbudet ved neste års statsbudsjett. Dobbelt så mange avganger, det betyr at denne regionen vil få et helt annet bo- og arbeidsmarked. Du kan nå begynne å stole på at jernbanen går, og mister du en bane, så er det ikke fullt så lenge til neste går. Det samme i Trøndelag. Vi forlenger Trønderbanen slik at togpendelen der ikke stopper på Lerkendal, men han går til Melhus. I 20 år har de diskutert dette. Høyre-FAP-regjeringen går inn, tar en beslutning og sier «Dette vil vi», og så setter den i gang. Og så kunne jeg godt sagt at vi har kommet i gang med å planlegge Jærbanen videre, men da blir jeg lokalpatriot, så da skal jeg heller snakke om Ringeriksbanen, som altså Stortinget vedtok i gang, satt første gang på tidlig på 90-tallet. Nå er vi i gang. Nå er Jernbaneverket satt i gang arbeid sammen med Vegvesenet. Men det måtte en ny regjering til for det skulle skje. Det er mange som vil gå ut og si at jo, men det å fremskynde E18 i Vestfold, det var jo ikke så vanskelig. Det kostet ikke så mye penger. Nei, det er helt riktig. Men nettopp derfor, hvorfor gjorde ikke forgjengerne vårt det? Hvorfor satt de og så på det uten å røre det? Det er handlekraft det står på, og den har vi. Siste jeg skal ta. Mange folk i Fremskrittspartiet er lei av byråkrati. Lei av å alltid få negative svar. Lei av at alt skal være så vanskelig. Jeg traff en person som rett før påske var hentet en ny brukt importert Corvette. En 2005-modell. Fordi at vi sitter i regjering har endret reglene for importberegning av bil, så sparer han 150 000 kroner på avgiftene fordi vi sitter der. Vi har ikke klart å fjerne avgift eller redusere avgifter på alle biler, men på en del biler så kom en bedre ut av det. Men hva måtte han gjøre? Jo, han skulle nå kjøre bilen til Trondheim, og så skulle han ta og teipe over sidemarkeringslysene som var røde. For det har du ikke lov til å ha i Norge. Sånne ting kan vi jobbe med i regjering. Vi har tatt opp fra opposisjonssiden mange ganger, men du har jo hatt samferdselsministeren som ikke har brutt seg om bil. Nå har vi våre folk i regjering. Nå kan vi også jobbe med den type saker som gjør at de som har lyst på å ha en entusiastbil, har mulighet til det. Vi kan gjøre noe med vogntogene på norske veier, som man har hørt om i så mange år at det er farlige vogntog, dårlige bremser, dårlig skodde vinterdekk, dårlige kjøreferdigheter. Alle har snakket om det, alle har vært bekymret. Men når vi kom i regjering, så gjorde vi noen grep. Og allerede så altså kontrollen av vogntog på norske veier firedoblet. Antall vogntog som ble holdt tilbake fordi de var trafikkfarlige er femdoblet. Det handler om handlekraft. Og vi har satt i gang prøveprosjekter med å ta i bruk hjulås, for det vi opplevde det var jo at noen av disse vogntogene, når de ble stoppet og fikk kjøreforbud, med en gang kontrollørene gikk hjem, så kjørte også bilen videre. Nå får du hjulås, nå blir de stående der. Det er ikke hokus pokus, vi har ikke funnet opp kruttet på nytt, vi har bare tatt i bruk. Og det gjør så mye forskjell, hvis vi faktisk har fått ting til å skje. En må ikke tenke alle tanker helt fra scratch, men det handler om å ta det i bruk. Og det er der vi, som et parti med 40 år med utålmodighet i opposisjon, endelig nå får begynne å gjøre en forskjell på det norske samfunnet. Og da er jeg trygg på at etter hvert som vi får levert på område etter område, så velgerne så at det er en forskjell på hvem som styrer landet. Du får mer igjen for pengene med FAP, du får respekt, du blir lyttet til, og vi tar vekk alle de tullete reglene som har holdt folk nede i så alt for lang tid. Lykke til med landsmøtet. Dette er fantastisk!